Oh, ja. Hei, folkens! Ja! Dere er jo kjære, ja. Oh, ja. Neste 24 timer nå, så skal jeg bare spise kake. Oh, det er. Mm. Ser den ikke god ut? Eh? Kake! Bare kake av den typen her i 24 timer. Hei, folkens! Velkommen til Kenyar. Ja, jeg har en stor boks i dag. Den store boksen her, den kake inni. For i dag så skal jeg starte på 24-timers-challengen min, altså det vil si at jeg, på 24 timer så skal jeg bare spise kake. Tenkte jeg. Så, ja, ja. Jeg får begynne med å spise det. Og ta med det første stykket her da, vet du. Klokka er nå altså litt over 6, eller klokka er 6 på kvelden. På lørdag, så klokka 6 på søndag da, så er den her på kvelden altså. Så er challengen over. Se på den, den var svær. Ja, oi, oi, oi. Det var digert kake, hvis du ikke det. Vær så god. Det skal bli godt. Det skal glede vi oss. Så da betyr det altså 24 timer med bare å spise kake. Til alle måltid. Det blir godt, ja. Ja. Men det blir tørst da, ja. Ja. Den kaka her da, den, hvis vi skal ta litt historikk, nei, ikke historikk, men litt... historie, ja, litt historie, så er verdens beste etter kaka. Den er utrolig god. Jeg tror det blir bare med å ta stykket her nå på noen timer. Det er svært, det stykket her, ja. Ja. Det er helt, nå er klokka 8, og jeg angrer som en hund på alt jeg tok ut for deg. Men, hva gjør jeg ikke for dere som ser på? Så, jeg skal i hvert fall stå i det og ete kake i 24 timer. Ja. Skal vi se. Skrid det til verket. Ulta på å si. Skål. Det har vært veldig for meg at jeg får hjemme begynner å liksom komme av seg nok til å kunne trøye seg et stykke til. Mmm.
Og så har man lagt som en stor biff heit. Stor saftig biff. Neida. Kjør 4 timer med kake, ja. Jeg har stor respekt for den som har gjennomført det prosjektet her før. Som for eksempel Miss Betta, når hun gjorde det her i fjor. Det var litt år siden det. I april i fjor så gjennomførte jeg. Og kudos til deg altså, Miss Betta. Fantastisk bra gjort. Så det er liksom ikke før du sitter i samme båt selv, det er på å si, eller gjør det samme, at du innser hva heftig det er, men å gjøre og gjennomføre det. Så dem som har gjennomført det prosjektet her da, 24 timer man bare spiser en ting, samme hva det er, om det er noe grønt, eller om det er hva som helst. Det står respekt av dem. Og dem som, i hvert fall dem som sitter, for eksempel, som han, Markus Ånonsen, han satt jo på en kjøkkenbord, eller stuebord i 24 timer, så da tenker jeg, ja, det tror jeg er litt verre. Det hørtes veldig vondt ut. Så jeg mener, eller låse inn på badet i 24 timer, eller you name it, altså det er mange sånne sinnssyke utfordringer som vi YouTuberer gjør for følgerne våre. Eller altså for dere da, rett og slett. Dere som glaner på. Så dere sitter og glor, som de sier kanskje i Toten eller noe sånt. Toten? It is sant. Yes. Nei, jeg får prøve å trøye meg litt mer, jeg. Ikke bare snakke to toys, som de sier. Sikkert også på Toten. Eller i Hedmark, eller Oppland, whatever. Ja, jeg vet at Toten er i Oppland, ja, det vet jeg. Åh, så godt, ja. Åh, så godt, ja. Håper at dere liker videoen, og thumbs up liksom, det setter jeg pris på. Spesielt når jeg gjør det her for dere, så synes jeg at jeg fortjener en tommel opp. Og hvis du er ny, så setter jeg veldig pris på at du trykker på den abonner-knappen. Det er den røde knappen, vet du, som du ser. Det fortjener jeg nå, synes jeg. Ugh.
Jeg må si den er mektig. Mektig gave. Jeg må gå 2 timer til nå, for jeg spiser 1 stykke til. Skål. Heftig, heftig. Trenger motivasjon. Motivation. Nei, det går sikkert bra. Jeg skal få dette. Så det. Ja, men da ses vi om et par timer. Nei da. For deg så er du heldig da. Slapp å vente i 2 timer du. For hos deg så kommer det en ganske ASAP Zulu. Simsalabim. Magi. Ja, da var jeg igjen gitt. Med atter et stykke. Som dere ser, jeg skal her, og nå er klokka da blitt 10 på kvelden. Åh, det blir sikkert det siste. Siste støkket. Så det. Oi, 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 oi. Det er et par timer siden sist jeg har spist noe sånn. Det er godt igjen nå. Neida. Jeg lengter etter noe salt. Det har vært godt nå. Noe deilig salt nå. Salt mat. Det er så søtt, vet du. Ja, ja. Skål da. Ja, folkens. Det blir nok det siste jeg spiser i dag. Han er kakai. Å, gud. Jeg er lei. Men en dag i morgen, vet du. Så det. Alright. Se her. Halla, folkens. Ja, det er Kenny Jarl her igjen, vet du, og dagen i dag er dag 2. Og jeg har jo snudd døgnet selvfølgelig, så det ble jo med de kakene jeg spiste i går, og så var jeg ikke i seng før klokka var rundt 7, tror jeg. Ja. Og jeg stod opp nå, og klokka nå er 4. Så det betyr at det bare 2 timer igjen av challengen min. Så... Men jeg skal i hvert fall starte med frokost klokka 16.00. Og det er jo selvfølgelig kake, for jeg har jo ikke lov å spise noe annet.
Also, ja. Ich war ein bisschen mit dem Füller, also so ein Restart auf einen Motte. Ich ist so gar nicht da. Ich möchte Fokus nehmen. Ja. So, das so. Ja, folkens, nå klokka 17:30, og dette blir jo det siste stykket mitt av det. Så. Siste stykket I en utfordring her. Kake I 24 timer. Jagger meg. Sliter jeg. Du vet du har et problem når maten vekst I kjeften, eller kan si, når kaka vekst I kjeften. Men jeg skal fullføre. Jeg gjør det for dere.
Ja, hva gjør jeg ikke for dere ser det? Mm. Åh, det var godt. Ja. Godt å bli ferdig, kan du kanskje si. Det blir ikke kake på en stund nå. Nå har jeg klart utfordringen. Ikke spist noe på 24 timer, annet enn kake. Kun kake i 24 timer har jeg spist. Og da håper jeg at dere likte videoen. Og at dere trykker den liker greia, en thumbs up. Og så for dere som er nye da, som akkurat har sett noen videoene og synes at dette er sånne videoer som dere liker, så er det bare å abonner. For det kommer mye mer innhold her som er i samme skala. Så inntil vi ses igjen. Shalabais!